Ja, jeg heter Rune Kirke og er professor dr. Filos på Universitetet i Tromsø og forsker på lederskap i alle typer organisasjoner i Norge, stort sett offentlig og privat. Og har før det jobbet som leder i både næringsliv og forvaltning i mange år. Og har også vært leder i det som heter luftsportsorganisasjoner i Norge, utdannet som fallskjermhopper og flyger, og har hatt veldig mye å gjøre med lederskap og utvikling i den type virksomhet. Og er også lærer på den norske trafikkflygerutdanningen som universitetet har. Så det er stort sett min bakgrunn da. Ja, det kommer litt an på hvis vi noen skal vi si, trekk som jeg ikke tror er særegen norsk, men så går det igjen i Europa, i Skandinavia i hvert fall, som peker på leders integritet. Altså at en leder fremstår pålitelig og forutsigbar og ordentlig på alle mulige måter. Det er man nok veldig opptatt av i Norge, fordi at lederskapet er ofte basert på tillitsforhold, som er et veldig viktig element i dagens lederskap. Fordi at forskjellene mellom de som skal ledes og de som leder i dag er blitt mindre på grunn av profesjonsutviklingen og samfunnsutviklingen med, skal vi si, rikdom spredt rundt til befolkningen. I Norge så har vi jo et ganske sånn likt samfunn, et likhetssamfunn som er preget av ikke så store forskjeller mellom mennesker egentlig, og det gjenspeiler seg nok også i, skal vi si, de krav som stilles til lederskapet. Og vi ser jo særlig da i offentlig sektor at kravene til rådmenn i kommuner, jeg vet ikke om man bruker det samme ordet på svensk, men altså administrativ leder i kommuner er veldig stort og det er veldig kravstort, og vi ser at rådmenn ofte bare er i stillingene sine 2-3 år, og så er de ute. Altså, så er de enten utslitt eller sparket ut derfra, fordi at de ikke oppfyller de strenge kravene som man har til lederskap der også. Men det er jo mange grunner til at ledere i offentlig sektor skiftes ut. Men vi ser et bilde av at mens man tidligere kunne skjule seg i byråkratiet og bak lover og regler, så ser man i dag at personen kommer mer tydelig frem. Altså, dine personlige egenskaper som leder kommer mer tydelig frem. Sånn at i det hele tatt så stilles det mye større krav enn man har vært vant med tidligere, særlig i offentlig sektor. I næringsliv så har man vært vant med dette i mange år. Altså det er jo på et vis også typisk i Norge, vil jeg si. Det at lederen befinner seg i mange posisjoner i forhold til de som skal ledes. I noen situasjoner er jo lederen foran og en veiviser og en tydelig overordnet og kan bestemme hva som skal skje og hvilke mål som skal nås. Og i andre situasjoner så er lederen på siden som coach og er en rådgiver og støttespiller og dytter medarbeiderne mer på plass, men uten å angi retningen, for den har de ofte selv, og særlig profesjonelle medarbeidere er jo veldig sånn målbevisst og sånn, men av og til så ser jeg lederen som plattform, altså befinner seg bak gruppen, altså dytter på bakfra og en slags pådytter eller også grunnmur som medarbeidere kan stå på og oppleve som en slags faderlig støtte som de har, fordi at de selv er i stand til å utføre jobben sin gjennom sin fagutdanning da, stort sett, og gjennom at
vi er veldig sånn gruppeorganisert i Norge, som for så vidt i mange andre land, slik at gruppen ivaretar en del av disse lederfunksjonene i form av veiledning og moralsk støtte, og i det hele tatt tar seg av hverandre. Så vi har ofte veldig stor sånn horisontal interaksjon mellom medarbeidere på arbeidsplassen, og man åpner opp for det. Og dermed så tones noe av den type lederfunksjon som å være til stede og ta seg av hver enkelt. Det blir ofte ivaretatt av gruppen også da. Ja, det er også en veldig god observasjon at når man har diskutert lenge, og man blir enige om noe i norsk politi som egentlig er veldig bra, og det er veldig grundig, og de jobber lenge med en sak, og diskuterer den, men likevel så kan det komme feil ut, men da er man altfor tilbakeholden med å endre og innrømme at det var feil, fordi at man har lagt så mye av sjela si. Jeg tenker at det er et par ting som er viktige. Det ene er jo robusthet og mentale kapasiteter. Altså det å ha intelligens utover det rent kognitive. At du har sosial og kulturell intelligens. Det er jo strid om hva de begrepene betyr, men i hvert fall det å forstå helheten og kunne se sammenhenger, det store, komplekse bildet. Det at du kan operere som en helikopterpilot, at du noen gang er tett nede i skogen, at du lander og ser på detaljene, og så fyker du opp høyt, og så ser du og får oversikt over hvordan det hele ser ut. Det tror jeg er den aller viktigste, skal vi si, egenskapen til leder. Det er å se detaljer og helheten samtidig. Så derfor er man veldig opptatt av at når vi rekrutterer lederne, eller når vi ser ledere bli rekruttert, at de har en sånn paradokstilnærming til lederskap, at de er i stand til å se detaljer og helheter samtidig, og kunne utnytte mennesker og ta vare på mennesker samtidig, uten at det er en konflikt for dem. Og særlig ser vi ledere som er ydmyke. Jeg vet ikke om det er et svensk godt verdi, men at man ikke tror man er ferdig gitt eller formet som leder, eller ferdig utdannet som leder, men at man hele tiden er på jakt etter å utvikle seg. Det ser ut til å være en veldig viktig egenskap.